Som du kan se i de vedlagte dokumentene, situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bomba som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Vi laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Søren, ikke nå! Bare to steder igjen nå.
Det må være kajen som ble nevnt I planen. Ah!
Det må være de tømmene. Det var sist. Det må være bygd av det jeg markerte på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Hallo? Wirklich nichts. Was war das? Verrückt.
Jeg må ødelegge alt. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Dieser Hauptmann ist ein wandelndes Pulverfass, wenn du mich fragst.
tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ja! Thank you.
Jeg er så stolt av deg, Solveig.